Hallo, ja, det er meg igjen. Nå har jeg nesten spist, og Karina sitter og røyker. Oi, faen, jeg zoomet inn her, da. Har du zoomet inn? Ja, jævlig, ja, da. Jeg får den ikke ut igjen. Seriøst. Det går nærmere, det. Må holde langt uti der, da. Sånn. Jeg får den ikke ut igjen. What the fuck? Hvorfor har du klart det, da? Jeg skulle ta bilde, og så... I hvert fall, det er sikkert, fordi jeg må prøve å fikse kamera, og det er en jævlig stygg.